Niklas Olsen Hovland, Råds målskårer denne kampen. Hva synes du om egen innsats? Jeg synes jeg gjør bra. Jeg kom inn i andre omgang. Da jeg ble bedt om å gjøre alt jeg kan og fullføre alle løp og bare stå på. Så får jeg et mål også, så jeg er kjempefornøyd. Hva tenker du i den situasjonen der hvor du får veldig gode tid? Hva tenker du? Jeg fikk nesten alt for gode tid til å avslutte. Jeg var bare nesten en halv meter fra keeper før jeg avsluttet. Men så fant jeg et hål mellom beilene, så jeg bare satt den der. Du sa du startet andre omgang i dag. Det samme gjorde du mot Hana. Du er ikke fornøyd med å sitte på benken i år, Nicky? Nei, jeg er ikke det. Jeg håper på å starte mange kamper neste sesong. Eller sesongen som kommer da. Men, ja, ja. Hva har du tenkt å gjøre for å klare det? Det var det å stå på. Sånn, hjelp på treningen, og så kommer det til slutt.